Byen Odessa ligger ved bredden av Svartehavet. Befolkningen her er stor, og byen er kjent som et fristed for utsatte folkegrupper. I samarbeid med misjonsorganisasjonen Jews for Jesus og deres Jesus-troende jødiske misjonærer, får vi hvert år dele evangeliet om Jesus med tusenvis av jøder og andre folkeslag. Gjennom gateevangelisering, husbesøk, konserter og møter kommer flere jøder til tro på Jesus. Disse får også oppfølging og opplæring i troen og knyttes opp mot lokale menigheter. Hjelp oss å hjelpe. Hjertelig velkommen til nok en ny andakt her. Og dette er den tredje andakten i serien «Gjøre alle folkeslag til disipler». Og i dag så tenker jeg at vi skal snakke litt om hvorfor deler vi trua blant jøder. Og det er utrolig spennende, men det er kanskje noe som ikke alle har tenkt på. Hvorfor holder vi på med det? Vi har svart litt allerede i de forrige seriene, hvorfor jeg gjør det, og hvorfor vi gjør det som den norske Israels misjon. Men i dag så skal vi dykke litt ned i spennende historier og spennende tall. Og så skal vi få se litt hvorfor vi holder på. Men først så skal vi be litt sammen. Kjære Jesus, takk for en ny dag. Takk for en ny mulighet til å komme sammen. Til å høre ditt ord. Og til å bli inspirert og bli litt bedre kjent med deg. Be deg for denne stunden nå at du må være til stede. Du må vise deg for oss, og at vi må få bli enda bedre kjent med deg. Jesu navn. Amen. I 1. Peters brev, kapittel 3, vers 15-16, så står et av mine favorittvers. Og der står det: «Vær alltid klare til å forsvare når noen krever dere til regnskap for det håp dere eier. Men gjør det ydmykt og med Guds frykt, så dere kan ha en god samvittighet. Da vil de som baktaler dere for deres gode livsførsel i Kristus bli gjort til skamme med sine beskyldninger.» Dette verset synes jeg er veldig fint, fordi det består av i alle fall to viktige aspekter. Det første er at vær forberedt, vær klar til å snakke om trua, vær klar til å ha argumentasjon, ha grunner til hvorfor du tror på. Og så forbered deg til å forklare hvorfor du tror. Men den andre delen synes jeg også er fantastisk viktig, og vi finner faktisk veldig mange plasser i Bibelen der det står om hvordan vi skal dele tro. Så står det hvordan vi skal gjøre det på en god måte da. Og her står det jo egentlig flere grunner. Den første er ydmykhet. Gjør det ydmyk. Vær ydmyk når du deler trua di. Vær åpen. Vær klar for samtale. Det er trua med en ydmykhet. Da. Det har kanskje ikke kristne alltid vært så gode til. Men vi skal faktisk det. Vi skal gjøre det på en ydmyk måte. Men vi skal også gjøre det på en måte der vi har gudsfrykt. Og det er et litt sånn skummelt ord kanskje, gudsfrykt. Men det betyr bare med liksom, respekt for Gud. Gud er stor, og det er dette han ønsker at vi skal gjøre. Han ønsker at vi skal dele trua. Og så vi må finne en måte å gjøre det på en ydmyk måte. Da. Men samtidig med en slags æresfrykt da, for Gud. Sånn at vi kan ha god samvittighet, står det. Og så står det også, i tillegg til at vi skal få dele trua vår, at vi skal ha en grunn da, at vi skal gjøre det ydmykt og sånn, så ber
Peter også her om at vi må gjøre det med en god livsførsel i Kristus. At også måten vi lever på, det må underbygge, altså det må støtte opp under det vi ønsker å si. Så hvis vi sier at du skal dele tro, så bør en også faktisk gjøre det i praksis. Det er litt sånn. Hvis vi sier at vi tror på Gud, så må vi også på en eller annen måte ta det på alvor i vår hverdag. Sånn at det på en måte støtter opp under det vi snakker om. Jeg har lyst til å lese et sitat fra en av mine virkelig sånn inspirerende forfattere. Jeg er ikke alltid enig med han her fyren, men jeg synes det er et sitat her som er sprengkraftig. Da. Og det er forfatteren Bjørn Sterk, som sikkert mange kjenner. Og han har skrevet en bok som heter «Å sette verden i brann». Og der snakker han litt om at vi som kristne, vi tror nok ofte, han er ikke kristen selv, men de som er kristne og de som ikke er kristne, de tror ofte at de vet hvem Jesus egentlig var, hva det handler om. At han er en slags, at han presenterer en mild moralfilosofi med masse selvfølgelighet og at du skal være snill mot andre. Litt sånn der kardemommeloven. Men så skriver han noe fint som jeg synes det er veldig, veldig sant og veldig bra. Du finner ikke selvfølgeligheter hos Jesus, skriver han. Evangeliene er rent krutt. De forteller om en radikal predikant som stiller umulige krav, elsker paradokser og forteller absurde lignelser. Dette er en Jesus som ingen kan ta eierskap over. Fortellingen om ham eksploderer med jevne mellomrom. Og for å forstå hvorfor, må du lese den. Jeg tror han har fanget noe veldig viktig her. Og dette er noe sånn der krutt i disse her fortellingene. Det er noe sånn sprengkraft i disse fortellingene. Og han foreslår jo å lese evangeliene. Men jeg tror, om mulig, så er det enda mer sprengkraft i å lese evangeliene, når du kjenner til det gamle testamentet, når du kjenner til den jødiske historien, den jødiske konteksten. Og det er det vi får erfare gang på gang. Jeg bodde jo, som sagt, i Tel Aviv i et år, og jeg bare så hvordan det nye testamentet bare åpnet seg på en ny måte, når det var jøder som oppdaget det, når det var de som så. Fordi, ikke alle gjør dette, men de som jeg møtte som allerede trodde på Jesus, de kjente til det gamle testamentet fra før. Noen av de hadde kanskje vært ortodoxe, en del av det kjenner de fra kulturen sin, og selv om de kanskje ikke leser så mye i det gamle testamentet sånn utgangspunktet, så kjenner de i hvert fall sånn indirekte gjennom kultur, eller gjennom synagogen eller sånn da. Men det er en sånn sprengkraft i det nye testamentet, og den blir kanskje enda tydeligere når du kjenner det gamle testamentet. Og når du kjenner liksom den jødiske konteksten. Og det har blitt veldig tydelig for meg flere ganger. Og spesielt en historie som jeg synes er fantastisk. Da er det en Jesus-troende jøde som tilbyr seg for en annen jøde og leser fra Bibelen. Og så sier denne damen da, sier at det er greit, men ikke lese det nye testamentet-greiene. Du får lese vår bibel. Det hebraiske testamentet, det som vi kristne kaller det gamle testamentet. Og da leser han fra Jesaja 53. Og hun reagerer bare. Jeg sa at du ikke skulle lese noe fra det nye testamentet. Følg med liksom. Sånn. Dette er ikke det nye testamentet. Dette er det gamle testamentet. Og jeg skal lese litt fra Jesaja 53, sånn at vi kan høre hvorfor hun på en måte reagerte litt, og hvorfor det var litt sprengkraft i dette. Fra Jesaja 53, vers 5-10, leser vi. Men han ble såret for våre lovbrudd, knust for våre synder. Straffen lå på ham. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi helbredet. Vi gikk oss alle vill som sauer. Hver tok sin egen vei, men skylden som vi alle hadde, lot Herren ramme ham. Han ble mishandlet. Han ble plaget, og han åpnet ikke munnen. Lik et lam som føres bort for å slaktes. Lik en sau som tier når den klippes. Og han åpnet ikke munnen. Etter fengsel og dom ble han tatt bort. Men hvem i hans tid tenkte på at han ble utryddet av de levendes land, fordi mitt folk lovbrudd rammet ham? Da han var død, fikk han sin grav blant urettferdige og hos en rik.
enda han ikke hadde brukt vold, og det ikke fantes svik i hans munn. Da var Herrens vilje å knuse ham med sykdom. Når hans liv er gitt som skyldoffer, skal han se etterkommere og leve lenge. Ved hans hånd skal det lykkes det Herren vil. Når jøder leser denne teksten, så det tolkes litt ulikt, det skal være sagt. Men for mange, og veldig mange av de som kommer til tro på Jesus, så er dette en av de virkelig sterke tekstene. Den som bare, oi, dette er jo Jesus, det er han vi leser om. Og det er utrolig sterkt å se når en leser dette som jøde, i en jødisk kontekst, når en finner det i sin egen Tora, og så bare, wow, dette her passer jo perfekt med det vi har lest i det nye testamentet. Nå er det ikke så mange jøder som har lest i det nye testamentet, men det endrer seg ganske mye for tida. Og jeg har lyst til å snakke litt mer om akkurat det. Det er en forfatter som kanskje noen kjenner. Han heter Oswald J. Smith. Og han sier noe som jeg synes er ganske to the point. Og det han sa, vi snakker om et andre komme, mens halve verden har aldri hørt om det første. Og så vi snakker mye om at Jesus han skal komme igjen, men det er veldig mange i verden som ikke har hørt om at Jesus faktisk kom. Det er veldig mange som ikke kjenner denne historien. Det er veldig mange som ikke kan lese det selv. Og nå har det skjedd mye siden Oswald J. Smith levde. Vi ser at det kristne tyngdepunktet er ikke lenger Vesten eller Europa, men det er liksom fordelt utover. Vi ser masse vekkelser rundt om i verden. Afrika blir et kontinent som blir mer og mer viktig i den kristne verden. Og sånn, selv om vi snakker om sekularisering og sånn, så er det faktisk flere kristne, ikke bare sånn rent antallmessig i verden, men også hvis vi tenker i forhold til prosent, i forhold til populasjoner, så øker det nok litt, noen prosent. Det er jo egentlig kjempegode nyheter. Og i tillegg så oversettes Bibelen til flere og flere språk. Det er nå flere enn noen gang som har kunnet lese, i hvert fall deler av Bibelen, på sitt eget språk. Det er fantastisk sterkt. Det skjer utrolig mye. Og blant Jesus, eller blant Jesus troende jøder, blant jøder, så ser vi at det skjer en stor vending. Flere og flere tror på Jesus, men flere og flere blir også åpne for at det går an å tro på Jesus, og samtidig være jøde. Det ser vi spesielt i USA, der omtrent 36% av den jødiske befolkningen der, sier at det går helt fint å tro på Jesus og være jøde. I Israel er det litt vanskeligere, der er ikke en så åpen kanskje. Men vi ser i hvert fall at det åpnes opp, og vi ser også at det er flere og flere jøder som tror på Jesus, også i Israel. På 20 år så har vi en tredobling. Det har gått fra 5.000 til omtrent 15.000. Antakeligvis, vi har ikke helt fått de offisielle tallene enda, men det er på vei ut. Det er utrolig sterkt. Men, når jeg flyttet til Israel, så var det faktisk tallene som fascinerte meg. Og hvis vi ser på sånn, det er gjort forskjellige undersøkelser, Pew Research er kanskje en av de kjente, men det er også en som er veldig kjent der, en har liksom definisjoner på hvem som er unådde folkegruppe og ikke, som heter The Joshua Project. Og de har forskjellige definisjoner, vi skal ikke gå inn i de akkurat nå, men det kan dere sjekke ut selv. Men når det kommer til det jødiske folk, så er de innenfor denne kategorien av unådde folkegrupper. Så finnes det nok viktige teologiske poeng her, at jødiske folk er selvfølgelig nådd gjennom å være utvalgt. Men hvis vi tenker på akkurat dette punktet når det kommer til å tro på Jesus, så er det ikke så veldig mange som gjør det. Og det er veldig mange som ikke egentlig har lest historien om Jesus, og som kjenner den så veldig godt. Det er veldig mange, hva skal vi si, forestillinger som ikke er helt korrekt akkurat.
og som har oppstått opp gjennom historien, fordi det har vært et veldig dårlig forhold mellom kirka og mellom synagogen. Og det må vi ta ansvar for, og det må vi gjøre noe med på en god måte. Vi må rette opp i det, vi må kunne snakke om det sammen. Hvis vi går til Israel som land da, som er der vi jobber mest, selv om vi som Israels misjon også jobber en god del i Østeuropa og i en del andre land. Det var jo egentlig Tyskland og i Østeuropa vi på mange måter begynte. Så jobber vi jo kanskje mest i Israel nå. Og nå har jeg ikke helt oppdatert tall her, men vi kan si at det er mellom 8 og 9 millioner som bor i Israel da. I Israel så har du omtrent 49 folkegrupper. Og av disse folkegrupperne så reknes altså 40 av disse 46 folkegrupperne som unådde. Det vil si 81,6% av folkegrupperne i Israel er unådde. Ifølge dette Joshua Project så er det da 1,5% av hele befolkningen som er bekjennende kristne. Og av disse er 0,32% det de kaller evangelical i USA. Det som er poenget her er at Israel har cirka 1,5% som kaller seg kristne eller som tror på Jesus. Det kan være om du er lutheraner eller katolikk eller ortodox, koptar eller hva enn du er. Det betyr at det er over 8 millioner som ikke tror på Jesus i dette landet. Og det til tross for at det er det landet som flest kristne reiser til. Det er et land som lever av turisme og som lever av pilgrimer, av kristne pilgrimer ikke minst. Og så er det få som kjenner Jesus. Bare i 2016 så var det 3,6 millioner turister som kom til Israel, og dette tallet har bare økt nå hvert år siden den gangen. Du kjenner kanskje til dette 10-40-vinduet. Dette vinduet som på en måte geografisk er det området der det er flest som ikke tror på Jesus. Altså der det er vanskeligast å drive av misjon, der det er færrest folk som har hørt om han. Og hvis vi ser på Israel i forhold til de andre landene, så rekner vi med at det er 98, altså hvis vi tenker på hvor mange som ikke er nådd, eller som ikke tror på Jesus der, så blir jo det da, her står det 99% i Joshua Project da, men la oss si 98,5. Og hvis du da sammenligner det med de andre landene, så er det helt på topp. Det er kanskje Algeria som er høyere, og Marokko, Tunisia og Vest-Sahara. Det er de landområdene der det er kanskje enda færre som tror på Jesus. Mens land som Saudi-Arabia, Qatar, Oman, Libya, der er det flere som tror på Jesus enn det er i landet Israel. Det var en stor tankevekker for meg. Så hvorfor driver vi misjon blant jødiske folk og i Israel? Jo, fordi det er få som har hørt eller som kjenner historien om Jesus, og det er veldig, veldig få som tror på Jesus. Og hva så da? Er det viktig at de tror? Ja, det er det. Når Jesus sier at jeg er veien, sannheten og livet, ingen kommer til far uten ved meg. Har dere kjent meg, skal dere også kjenne min far, fra nå av kjenner dere ham og har sett ham. Når Jesus sa dette her, at jeg er veien til Gud, så sa han det til sine jødiske disipler. Han var ikke kommet for å oppheve loven eller sånn, han kom for å oppfylle loven, leser vi en annen plass. Jesus er veldig tydelig på at veien til Gud går gjennom han. Han som er Israels messias, han som er jødenes messias, og han som er vår messias. Veien går gjennom å tro på han. Og da må vi dele blant de som ikke tror.
Og vi skal gjøre det på en ydmyk måte, sånn som vi starter med, på en kjærlig måte, og på en god måte. Og overfor det jødiske folk må vi kanskje gjøre det ekstra ydmykt og ekstra vist, nettopp fordi vi har som kirka en en kjip historie, da, en dramatisk historie, en ugrei historie, ugrei behandling av de jødiske folk, der vi kanskje til tider har tenkt at vi skal erstatte de jødiske folk, men det skal vi faktisk ikke. Og det har Vegard fortalt veldig godt om i tidligere andaktserier. Men vi skal dele tro på Jesus, og vi kan gjøre det med frimodighet, for Jesus, han var jøde. Han levde som en jøde, og han tilhører det jødiske folk. Han er den største og mest berømte jøden noensinne. Så han kan vi dele med frimodighet. Og så opplever vi at folk kommer til tro. Og vi ser hvordan det forandrer liv på en god måte. Hvordan det kan sette fri. Det har vi fått erfare selv, vi som tror. Og så vet vi at det er flere som får erfaren. Så jeg håper du har lyst til å være med og dele tro, og tenke spesielt på de jødiske folk, og være med og dele tro på en ydmyk måte, om det er i nabolaget ditt, eller om det er blant jøder, eller hvem enn det er du deler troen med, at vi gjør det på en god og ydmyk måte. Skal vi be til slutt? Herren velsigne deg. Bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Hei, jeg vet ikke, har du en sånn? Ja, det har du. En mobiltelefon, det har de aller fleste av oss. Og siden vi ikke kan møtes fysisk fremover, og mange basarer er avlyst eller utsatt, så har vi et forslag til deg. Hvis du har lyst til å arrangere en mobilbasar for den norske Israel-misjonen, så har jeg blitt kjempeglad. Og det du trenger da, det er denne dubedingsen her, dubedingsen, som vi har. Og så må du skrive en melding. Du kan skrive, hei, mitt navn er, sånn og sånn. Jeg arrangerer mobilbasar for den norske Israel-misjonen. Det fungerer på følgende måte. Du sier hvor mange lodd du ønsker å kjøpe av kroner 10, og så sender du det beløpet til meg. Jeg gir deg et loddnummer, og så er det trekning på den og den datoen. Og i tillegg så kan du godt legge ved gevinstlista. Og der kan jo være alt mulig. Det kan være kosmetikk. Det kan være bøker. Eller det kan være en skjærefjøl, en pose Twist, sjokolade, og så videre. Og så sender du ut denne meldingen, og tar imot pengene når du noterer ned loddnummeret til de enkelte hva de får. Og så har du trekning, og gir gevinstene til de som vinner. Og pengene, der kan du overføre til Norsk Israelmisjon sitt arbeid. Og så har du plutselig hatt en basar. Genialt, eller hva? Håper du har lyst til å være med på det, og ta den utfordringen. Lykke til. Alt godt.